Hallo! Hallo, folkens, og hjertelig velkommen. Jeg har fått noen meldinger her og der. Sånn 2-3 stykker om at det er en YouTuber som har laget en video om meg, eller at han har reagert til en video. Og så så jeg på Instagram at han hadde tagget meg i et bilde, så da tenkte jeg, jeg vet jo halvveis hvem denne personen er, fordi han og noen veninner møtte opp på et meetup i sommer. Når jeg så det ved brukernavnet, Osteklon kaller han seg for, og når jeg så det navnet, så bare sånn, stemmer det, det er han der. Og han er ganske kul, så jeg håper denne videoen er snill. Så det jeg rett og slett skal gjøre er å reagere på den videoen. Så da søker vi opp vår kjære Osteklon her. Hjertelig velkommen til denne videoen. I tillegg til at jeg lager mye YouTube-videoer, så ser jeg også veldig mye på YouTube. Og har mange engelske YouTube-favoritter, og jeg har mange norske YouTube-favoritter. En av mine norske er Nelly. Mange ser på Nelly. Det er mange jenter som ser på Nelly, og nesten ingen gutter som ser på Nelly. Jo, det er faktisk også mange gutter som ser på Nelly. Ja, det er faktisk mange gutter som ser på meg. Jeg tror jeg har sånn 30% gutter som ser på kanalen min, og det synes jeg er så kult! For at denne videoen skal bli litt mer populær enn de andre videoene jeg har, så skal jeg reagere til en av videoene til Nelly. Jeg skal ikke reagere til da hun prøver på en ny BH, da hun dusjer eller snakker om mensen. Det ser jeg på når jeg er alene. Jeg digger deg, du er så kul. Og sånn, akkurat sånn her var han også i virkeligheten. Veldig sånn, hva skal jeg si? Sær, men veldig sånn kul sær. Skal jeg mener? Gullslutten, ja det er koselig. Gullslutten, det er skikkelig koselig. Det er jo en YouTubers drøm å få ha sitt publikum foran seg på selveste gullslutten. Jeg liker at han velger denne videoen, fordi jeg har ikke filmet eller redigert den selv. Dette er dokumentarvideoen som ble laget om meg av Markus sine klassekammerater. De hadde sånn oppdrag på høyskolen, og det var denne dokumentaren her. Så der sitter Nelly. Her sitter du dronningen selv. Så der, ja. Du er så søt, herregud. Det er mye kamerateam og greier, da. Så er det veldig mye folk. Så der. Hei folkens, og hjertelig velkommen til en ny video. I dag så tenkte jeg at vi skulle snakke litt om kroppspress, for det har kommet veldig mange unge. Vlogg er jo da en filmsnutt som representerer dagen din, der du går rundt med et lite kamera og så filmer. Men jeg synes det er så kleint å se tilbake på den her. Går det an å se om han reagerer til en annen video? Faen, det er bare gullsnutten-videoen. Å nei, må jeg se hele denne videoen? Åh, ok da. Egentlig basically alt som skjer. Ja, flott sagt. Hvis man har målet mitt med YouTube, altså hvis jeg sier at jeg startet fra scratch, jeg var først blogger i 8 år, fikk ikke oppnådd ingenting med blogging at all. Etter hvert så begynte jeg å få flere abonnenter, jeg begynte etter hvert å tjene på det her, så tenkte jeg, wow, det her er jo kjempegøy, så jeg bare fortsatte med det. Ja. Og en stor motivasjon er også det å vite at det er veldig mange barn unge som følger på meg, og som finner en stor trøst i meg. Så målet mitt, jeg vet ikke om jeg har noen mål, altså målet mitt er at jeg skal nå ut til så mange som mulig. Altså, Nelly beskriver liksom en YouTuber på en veldig bra måte. En vanlig YouTuber som prøver å nå ut til publikum med videoene sine. Altså, det er akkurat det jeg prøver på. Jeg prøver å nå ut til et spesielt publikum som kanskje liker det jeg driver med. Det var veldig synd at det ikke gikk så bra med vloggen din. Jeg synes du har kommet langt med YouTube. Det er helt fantastisk. Den jeg har da, altså jeg tenker ikke sånn, yes, jeg er en av de større YouTuberne i Norge, liksom, dritkult. Hvorfor leker du kjendis? Snakker du til meg? Vet du hva? Dette var noe jeg sa til Markus når vi satt og så gjennom den dokumentaren her. Jeg ble så sur når jeg så at jeg hadde puttet det inn på den måten, fordi fremstiller meg som en dust. Åh, altså, det har ikke noe sammenheng da, fordi jeg ser ikke på meg selv som en kjendis, jeg har aldri gjort det. Jeg ser på meg selv som en offentlig person som har en viss følgebase, men jeg sitter ikke og tenker om meg selv at jeg er så jævla kjent og sånn, fordi jeg er ikke det. Så når de fremstiller det på den måten her, og viser en dokumentar ut til folk som ikke vet hvem jeg er, så forstår ikke de at dette her er ironi. Og det ble jeg veldig irritert over, og jeg synes det var en veldig teit måte å legge det opp på, men ja. Det høres ut som du har veldig langt der nede, så jeg kan ikke høre hva du sier. Men jeg har sluttet å abonnere på deg, og jeg har heller ikke stemt på deg på gullsnutten. Det er helt greit. Jeg tror ikke det gjør noe.
Det bra. Det bra. Hun stolt av det hun driver med. Det virker som hun ganske stolt av YouTube og det. Altså, du så søt. Jeg bare merker måten du prøver å beskytte meg på, og jeg synes at det så... Jeg synes du veldig søt. Du veldig sånn, jeg liker deg. Hun vet at hun høyt oppe. Det jo helt fan. At hun vet at hun høyt oppe. Åh, det blir så feil, fordi det verste jeg vet er mennesker som sier at de har fans. Jeg kaller det følgere, alltid gjort det. Og jeg hater folk, så, altså det er sånn her, hvis jeg møter noen og så bare, hva driver du med da? Jeg bare, nei, jeg driver med YouTube. Åh, kul, med følgere har du, for det en sånn typisk greie man spør om en gang. Og det veldig sånn, jeg har følgere liksom. Det altså, spør folk som venner mine når jeg blir kjent med nye mennesker. Jeg hater å snakke om hvor mange følgere jeg har. Jeg hater ikke å snakke om, jeg synes det veldig behagelig, for at når jeg sier det, så bare, åh, det hun skikkelig stolt av. Og jeg burde være stolt av det, jeg stolt av det. Men å gå rundt og si hvor mange abonnenter man har, jeg vet ikke, det er ikke det som betyr, det er ikke det som den største grunnen. Altså selvfølgelig er jeg stolt av også at jeg har 50.000. Det betyr jo det at jeg har gjort noe riktig. Altså skjønner dere hva jeg mener? Jeg synes det blir så ekkelt. Nei. Fantastisk. Det er bra. Jeg er ganske genuint interessert i å hjelpe andre. Jeg har egentlig alltid vært det. Jeg vet at jeg har en ganske kraftig stemme, så jeg vet at jeg når ut til veldig mange, da. Så jeg vil... Det at hun har en veldig sånn skrikestemme, eller sånn... Litt sånn, hei, pups! Eller litt sånn, det hun gjør, da. Det veldig bra. Fordi at når du prater sånn dette her, så det nesten ingen som hører deg. Jeg tror du misforstod hva jeg mente. Det jeg mente med kraftig stemme var det at jeg når ut til mange. Altså, jeg har en høy, ikke høy stemme sånn i lyden, men høy, men kraftig stemme, at jeg har en kraftig stemme i media da, på en måte, eller var det som mente. Men jeg liker måten du også ser på det på, at det også er viktig å prate høyt og tydelig og ikke sitte sånn her og mumle og sånn, så. Men det var det jeg mente da. Jeg vil si at målet mitt er å hjelpe barn å være en storesøster, da. Jeg får ganske blandet tilbakemeldinger av unge jenter og gutter, og foreldre, faktisk. Hvor jeg får høre det at du er et godt forbilde, jeg får høre at du er et veldig dårlig forbilde, fordi jeg banner mye. Det er fucked up. Jeg viser at jeg drikker alkohol. Jeg har et ganske sterkt språkbruk. Din bøgetiss, eller din bæsj, eller slutt å snus, din tissebrump. Der også mener jeg at dokumentaren fremstilte meg veldig feil på, fordi der leste jeg opp kommentarer som jeg hadde fått gjennom tiden på YouTube-kanalen min, og ikke ord jeg har i mitt vokal... Ja, jeg kan ikke si det engang. Vokaler... Jeg har det ikke ordforrådet mitt, da. Det er ikke sånne ord jeg sitter og snakker. Jeg abonnerer på deg. Jeg synes det er litt morsom, for du legger ut... Du legger på en måte ut mye inspirerende ting, men du legger på en måte humor i det. Hun er veldig morsom. Men hun har veldig lang intro, da. Hun snakker mye i starten. Det går fint. Til alle Nelly fans, dere fantastiske. Jeg har en veldig stor påvirkning. Jeg vet at jeg har en veldig stor påvirkning. Jeg får jo daglig mail av unge jenter som sier at hadde det ikke vært for deg, så hadde jeg enten ikke klart å leve, noe som er veldig, veldig stort og skummelt å høre. Men det er også mange unge jenter som sier at du gir meg motivasjon til å tørre å være meg selv. Og det er noe som absolutt jeg bruker for alt det har vært, og bare være seg selv. Jeg sto på meetupet og fikk høre at jeg hadde busemann i nesa. Så sto jeg der og fjernet den med fingrene og klinte på veggen bak meg og sier at jeg er akkurat som jeg er foran kamera, som jeg er i virkeligheten. Så jeg tror jeg påvirker de bra, håper jeg. Tror jeg har ganske stor påvirkningskraft. Det er bra, det er bra. Åh, jeg liker deg, du er så kul. Selvfølgelig har jeg litt strøm, ja. Posekk. Oi. Det går bra. Sånn. Camilla! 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 Jeg vil ikke stå her alene, kan du komme hit? Vi ser, jeg ser at de unge er sånn. Vi er noen møter en person der på en skole, som vi har hørt. Men sånne store fotohinder kan bli veldig stilt. Jeg må bare vekk litt. For de som ikke skjønner hva som skjer nå, så, eller det kommer jo dere til å forstå, men jeg har jo fått ganske mange nye abonnenter etter det her i fjor sommer. Men under Gullsøt meetup i fjor så fikk jeg et angstanfall, og det ble jo også filmet. Det er det som skjer her da. Han som følger meg er han gamle manageren min da, som betyr så mye for meg, og jeg hadde ikke klart meg gjennom den dagen uten han. Marius heter han.
Oh shit. Nei, hva skjedde? Det som skjer i hodet mitt da, vel det at jeg ikke klarer å sette fokus på det jeg skal sette fokus på. Jeg hører folk overalt, og jeg blir svimmel, og jeg får ikke den spacen jeg trenger, og da blir jeg uvel og må fjerne meg fra situasjonen. Det er ganske tøft når det kommer barn på en alder av 10 år til meg og sier at jeg vil ta livet mitt. Og det er dessverre veldig mange som skriver det, og jeg tror at grunnen til at de gjør det er fordi jeg selv er så åpen om mine følelser og min angst og min depresjon. Så faller veldig naturlig for dem å komme til meg og forklare om det. Altså, det å snakke om å hjelpe andre med depresjon er veldig vanskelig fordi at folk reagerer forskjellig, folk har forskjellige type depresjoner. Det er ikke alt som fungerer på dem, men så kan jeg gi et lite tips da om at ja, for meg så hjelper det å gjøre ditt og gjøre datt og sånn. Så det er jo litt press da. Det er jo det. Men man skal jo prøve å ikke ta for mye fra dem på en måte sånn at altså jeg driver med det her så lenge jeg vil. Og nå kommenterer jeg ikke så veldig mye som dere kanskje ser. Her ble det egentlig jævlig spennende. Det her synes jeg var jævlig spennende. Så jeg må bare prøve å ikke tenke så mye over det, tror jeg. Jeg tror så absolutt at YouTube kommer til å ta det store deler av mediene med tanke på MeToo-et som nettopp var, og politiets tanker om det var jo ikke så høye, men det fikk vi jo, altså vi fikk jo alle beskjed om å bare dere kan ikke være alt for mye folk, og så det er litt gøy at de også får øynene opp for hvor stort YouTube faktisk er da, og jeg tror at om 3 år kanskje, 3-4 år, så har vi tatt over for bloggerne. Ja, det var en veldig bra video. Det har jeg ikke sett før. Jeg fikk på en måte litt å tenke på. Jeg vet ikke hvorfor. Det var en veldig fin video, egentlig. Det var veldig bra. Jeg hadde sagt takk om jeg hadde laget den selv. Så da sier jeg tusen takk. Og ha det bra. Trykk. Nei, hvorfor har han fått tommelen ned? Da har han fått tommelen opp. Og så må vi skrive... Hva skal vi skrive til deg da, kjære osteklovn? Vi skriver en winky face, så får han tenke... har hun reagert? Har hun ikke reagert? Og så tar vi jo selvfølgelig han. Og det synes jeg dere burde gjøre også, fordi han her er så kul person, og jeg synes at han fortjener abonnenter. Jeg merket det også når jeg møtte han i sommer, at jeg synes, wow, fy faen for en fet fyr, liksom. Jeg håper dere likte videoen, folkens. Hvis dere tror dere husker, gi den en tommel opp, og snakkes vi i neste video. Hei da!